Ja, hallo. Mitt navn er Linn Viktil. Jeg er psykolog og jobber på kreftrehabiliteringssenteret på Oslo Universitetssykehus, som ble nevnt flere ganger her i forrige foredrag. Og sammen med min kollega, psykologspesialist Gro Sandberg, så skal vi snakke for dere i dag om alvorlig sykdom og psykisk helse. Vil du kanskje stå litt på siden? Ja. Vi har snevret det litt inn til at dette skal handle om følelsesmessige og mentale reaksjoner i møte med lungekreftsykdom for både pasienter og pårørende. Dette er temaer som vi jobber med til daglig, både i samtaleterapi, en til en, men også i undervisning i gruppe. Så for å være veldig sånn pedagogisk nå, så skal vi gi dere informasjon om hva som kommer til å komme. Vi pleier, når vi snakker i en større forsamling eller i gruppe, så pleier vi å dele inn dette temaet i si litt om normale reaksjoner, altså da følelsesmessige og mentale reaksjoner, på det å bli kreftsyk eller at en av hans nærmeste blir det. Og så skal vi snakke litt om hvordan man da kan håndtere eller mestre disse reaksjonene og den livssituasjonen man står i. Og så er det sånn at når vi snakker for mange, så er det sånn at vi kan jo da naturlig nok ikke tilpasse de temaene vi skal snakke om til den enkelte av dere. Så vi har valgt ut noen temaer som vi har god erfaring med at treffer ganske bredt, og erfaring med da samtaler vi har hatt med pasienter og pårørende, og også da hentet fra litteratur og tilgjengelig forskning på området. Og da vil det være sånn at vi håper og tror at dere vil kjenne dere igjen i en del, men helt sikkert ikke alt. Så i løpet av dette foredraget så ta med dere det som gir mening, det som er relevant for dere, og så kan dere bare la det dere ikke kjenner dere igjen i, eller det som ikke er så relevant, bare passere. Vi har fått tildelt 45 minutter. Så det kan jo være en litt sånn ambisiøst innhold her, men vi er egentlig veldig glad i litt sånn dialogundervisning, hvor dere kan komme med spørsmål og refleksjoner. De rammene som er her nå gjør ikke det så mulig, men vi blir her til over lunsj, så hvis det er noen som har kommentarer og spørsmål og innspill, så er dere veldig velkomne til å komme bort til oss etter foredraget, og så er dere veldig velkommen til å liksom bekrefte med nikk og riste på hodet, eller nei, eller ja, eller smil og sånn. Det er veldig hyggelig. Jeg føler at det er noe form for dialog, nonverbalt kanskje da, ja. Og selvfølgelig, hvis det er noe som brenner inne med noe veldig viktig, så er vi ikke helt rigide på det, altså. Ok. Er det en som har hoppet ut, Gro? Nei, skal vi se. Den var der, ja. Mm. Ok. Først og fremst dette med normalreaksjoner. Før jeg sier litt mer om dette bildet her, så vil jeg si at når vi snakker om normalreaksjoner på det å bli alvorlig syk, eller en av hans nærmeste blir det, så er kanskje det viktigste å ta med seg det at det ikke finnes noe gal eller riktig måte å reagere på. Og normalspektret er veldig bredt. Og så sånn for synskyld, så alt det vi snakker om i dag, det kan gjelde både for pårørende og den som er eller har vært syk selv. Men for enkeltheltens skyld så refererer jeg og Gro mest til den som da har eller er syk, da, har vært syk eller er syk. Dette er et bilde av en ordsky som en av våre pasientgrupper har laget, hvor de fikk beskjed om å komme med tre stikkord hver i forhold til hva de assosierer med sin kreftsykdom og behandling. Og det skal jo vise litt til da, hvor stor variasjon det kan være, både mellom personer, men også internt i den enkelte, i løpet av et langt behandlingsforløp og tiden etter. Og her er det jo alt fra galgenhumor, optimisme, sjokk, dritt,
bekymringer, usikker fremtid, venting, pågangsmot, angst, ukjent terreng, bølgedaler. Jeg vil jo tro at en del av dere kjenner dere igjen i noe av dette. Og hvis dere skulle laget en ordsky, så hadde vi sikkert fått opp masse andre ting også. Så dette for å vise at reaksjonene kan være mange, de kan være ulike. Og det er alltid veldig gode grunner til at den enkelte reagerer akkurat sånn han eller hun gjør. Og disse individuelle variasjonene kan jo forklares med at det er veldig mange ulike faktorer som er med på å forklare hvorfor en reagerer sånn som en gjør. Og det er et komplekst samspill mellom disse faktorene. Så det kan være alt fra hvilken livsfase man er i, hvilken diagnose man har fått, hvilken behandling man har fått, hvilken kommunikasjon man har hatt med helsepersonell, hvordan har diagnostiseringsprosessen vært, hvilken støtte har man rundt, hva har man av tidligere erfaringer, og så videre. Likevel da, så er det sånn at man ser en del likhetstrekk, og jeg vil jo tro at en del av dere kan kjenne dere igjen i noe av det som står her. Og litteraturen peker på en del sånne typiske normalreaksjoner på opplevd krise og opplevelse av å bli alvorlig syk. Og i litteraturen så finner vi en del sånn teoretiske modeller, og jeg skal ta dere gjennom en sånn type modell som er kanskje den som oftest er referert til når det kommer til litteratur innen kreftsykdom. Og igjen, da må jeg gå tilbake, den ser sånn ut, eller kan se sånn ut, den heter følelsesmessig krisereaksjon. Igjen da, når jeg snakker om denne, så vil dere kjenne dere igjen i noe, men ikke i alt, sannsynligvis. Men mange erfarer vi synes at denne modellen er fin å høre om, fordi den kan gi noen knagger og henge sine egne reaksjoner på. Da. Og dette er en fasemodell, som på noen måter er liksom utdatert å snakke om det på den måten, sånn at det har i bakhodet at det trenger ikke å forstås som helt sånn separate faser. De glir ofte inn i hverandre. Det trenger ikke å oppstå i den kronologiske rekkefølgen som er beskrevet her. Og disse ulike fasene, det kan være en mix, og det kan dominere på ulike tidspunkt, avhengig av ja, forskjellig fra person til person. Men det denne modellen snakker om er i hvert fall at mange kan oppleve å komme i sjokk, en sånn type sjokkfase, på diagnosetidspunkt når man får vite at man er kreftsyk. Og det kjennetegnes kanskje mest av alt at det er vanskelig å ta inn over seg beskjeden. Blir litt sånn psykisk nummen, kan vi kalle det. At man kanskje har lite reaksjoner, man er litt sånn ut av seg selv opplevelse. Mange forteller at de husker lite fra de første dagene etter diagnosen er blitt videreformidlet. Kanskje husker lite fra legesamtalen. Igjen så har jeg møtt også mange som har detaljert minne fra den legesamtalen. Så ja, det kan være ganske forskjellig, men mange kan oppleve det der at det er vanskelig å ta det inn over seg. Noen kan også kjenne på liksom benektingstematikk, at det er vanskelig å tro på at det er sant, at det må være feil, det er ikke meg. Og den modellen her, jeg snakker om at dette kanskje bare varer noen dager, og så etter hvert så kommer man over i en sånn type reaksjonsfase, typisk kanskje når man er i gang med behandling, som kjennetegnes av veldig sterke, intense følelser. Mange følelser på en gang, motsetningsfulle følelser, men ofte så kan det være noen følelser som dominerer da, hos den enkelte. Og det kan være alt fra at man er veldig redd, til at man er veldig trist eller sint, kjenner på urettferdighet, håpløshet. Man kan også få sånne følgereaksjoner i form av redusert appetitt, søvnvansker, konsentrasjonsvansker og så videre. Det er ganske mange altså denne modellen viser til at dette kanskje at man fort kommer inn i disse sterke reaksjonene under behandling. Ganske mange vi snakker med opplever at denne reaksjonsfasen lar vente på seg, at den kommer først etter den kanskje primærbehandlingen, at man er ferdig med den. Mange mobiliserer ganske mye i tiden rundt når man får beskjed, og i tiden man får den primærbehandlingen. Det er ganske mye forutsigbarhet, det er mange avtaler, det er mye helsepersonell å støtte rundt.
Også når man liksom ferdig med den primærbehandlingen, og det blir litt stillere rundt, og liksom verden og de rundt går videre med sitt, så kan mange oppleve at det da de sterke følelsene kommer. Og så det noen ganger når vi holder disse undervisningene, Gro, at noen sier sånn, jeg har ikke kjent på så sterke følelser. Det kan også skje, ikke sant? Du kan nesten bli bekymret for det. Men igjen, da, vi må på en måte bare vise til at normalspektret veldig bredt her. Men de aller fleste har noen former for følelsesmessige reaksjoner på et eller annet stadie i dette kreftbehandlingsforløpet, da, under eller etter. Og så det ganske vanlig at man kommer inn etter hvert i en sånn bearbeidningsfase, kanskje ganske typisk etter at man ferdig med primærbehandlingen. Jeg sier primærbehandlingen, da, for noen jo det at man helt ferdig med behandling, det jo helt, det varierer, men den fasen kjennetegnes i hvert fall at man begynner å tenke litt tilbake, begynner å bearbeide, rett og slett. Hva det jeg har vært igjennom? Hva det jeg har opplevd? Kanskje det konkrete minner som man spiller liksom på repeat, går igjennom. Mange prøver å skape seg liksom kronologisk oversikt. Når var det jeg var til den legesamtalen? Når var det jeg hadde den og den behandlingen? For å skape mest mulig oversikt for seg selv. Og da, apropos at fasene går inn i hverandre, da det jo veldig vanlig at det kommer sterke følelser når man går i gang med en sånn type bearbeiding. Vi snakker med flere som for eksempel skriver litt dagbok, for eksempel, om hvordan de har det da. Og så etter hvert så kommer det for veldig mange en sånn nyorienteringsfase. Og den kjennetegnes av at man etter hvert begynner å bli mer opptatt av hverdag, her og nå, og litt sånn fremover. Ser ikke like mye bakover. Tilpasser seg gradvis mer og mer den situasjonen man er i. Og sykdom kommer mer i bakgrunnen da. Og så kanskje det viktigste med den modellen her som mange kjenner seg igjen i, dette med at det veldig vanlig å pendle imellom fasene. Mange beskriver at de i en sånn typisk nyorienteringsfase, hvor det kan gå liksom lange strekker, hvor man føler at man kanskje sykdom ikke okkuperer en så mye. Og så plutselig kan det være et eller annet som trigger. Det kan være en kontroll på sykehuset, det kan være en avisoverskrift, et eller annet som minner en om kreftsykdommen, som gjør at man blir liksom rykket inn i reaksjonsfasen, altså at det kommer sterke følelser. Veldig vanlig. Og man kan si at med tiden er liksom til hjelp her, i form av at ofte kan man oppleve at det kanskje går litt sånn lengre og lengre strekker imellom, at man pendler imellom fasene, at man er liksom lengre og lengre tid av gangen i nyorienteringsfasen da. Men mange år etter at man for eksempel kurativt behandlet, så kan man bli aktivert på denne måten. Men mange forteller at følelsene blir litt mindre intense, og man kommer fortere ut av det da. Ok, håper noe av det var litt sånn gjenkjennbart eller ga mening. Ja. Tusen takk. Ja. Veldig bra, takk. Skal du få ta over litt? Da blir jeg glad, og det det viktigste, det ikke det? Ja. Nei, oi. Sånn. Den litt... Der. Ja. Ja, men da du glad, Linn. Da får jeg gå videre. For vi to jo, for å spille litt på det vi er glad i, vi liker litt sånn enkle modeller, så får du unnskylde oss hvis det blir litt for enkelt for dere. For vi vet også at dette komplekst, ikke sant? Men vi henter mye informasjon egentlig fra det vi kan om stress og stressteori. Og vi forstår jo det med å være alvorlig syk som en stressende hendelse. Så klart er det det, ikke sant? Det krever veldig, veldig mye av den enkelte og omgivelsene. Og det også ofte, og det tror jeg gjelder mange av dere også, en stressende hendelse som varer over tid. Og da betegner vi det som en sånn langvarig belastning. Og det også nytt i forhold til at vi på en måte skal forstå og forklare de litt sånn uvanlige reaksjonene da, man kan oppleve å få.
For vi mennesker, vi jo, hva skal jeg si, altså når vi i balanse og har på en måte sovet godt, livet flyter av gårde, så har vi egentlig ganske sånn god kapasitet til å håndtere alt det som skjer både inni oss selv og ute i verden. Jeg tenker nesten på det litt som at vi har en slags sånn, hva skal jeg si, en slags sånn hinne mellom oss selv og verden, og når vi blir utsatt for langvarig belastning, så er det akkurat som den på en måte, den krymper. Jeg blir nesten mer sånn fra å være en litt sånn stabil, tjukk greie, så blir den tynn og nesten gjennomsiktig. Sånn at vi kan fort oppleve, når vi har vært utsatt for stress over lang tid, at ting som skjer, om vi kommer for sent på et møte, om vi mister bussen, om vi brenner middagen, at det blir liksom store kriser. At vi reagerer uforholdsvismessig da, på det som skjer. Og det skyldes liksom at denne hynna liksom, smuldrer litt opp. En annen måte å si noe av det samme på, og det er, må dere bære om oss, men det er å sammenligne dere med et glass vann. Dere er glasset, og så tenker vi at liksom, stress og belastning er vannet. Og hvis dere har barn i hvert fall, så vet dere at liksom, et sånt glass kan fylles helt fullt. Vi mennesker kan også bli på en måte helt fulle av stress og belastning, og da spiller det egentlig ikke noen rolle om det er en liten dråpe som kommer eller en hel foss med vann, det renner over uansett. Og sånn som det ofte renner over for oss, er enten at vi på en måte opplever at vi begynner å gråte av alt mulig. Det skal liksom ingenting før tårene kommer. Noen er litt mer sånn at de går rundt og er litt irriterte hele tiden, og så smeller det. Uten at det er noe kanskje mer grunn enn at det er rotet i gangen, eller at ja, noen har glemt å kjøpe brød i butikken. Mens andre igjen har litt mer av det at vi blir mer surrete, glemmer ting, det går liksom utover hukommelsen. Så det å være utsatt for stress over tid gjør jo at vi kanskje lettere vippes av pinnen. Skal vi se? Nei, feil vei. Dette her... Yes. Så... Hva skal vi gjøre med dette da? Hvordan skal vi håndtere at vi kanskje står i en situasjon som både er krevende for oss og at vi har på en måte sterkere reaksjoner enn vanlig? Da bruker vi, det er ikke vi som har funnet på dette sitatet, Linn, det skal vi ikke ta æren for, men vi synes det er et godt sitat da, for å gi en sånn type inngang til håndtering, egentlig. Håndtering av det som kan være ukontrollerbart, ugjenkjennelig, uhåndterbart på flere måter. Altså det jeg er bevisst på, kan jeg gjøre noe med. Og det jeg ikke er bevisst på, kan gjøre noe med meg. Og vi har tenkt å si litt om, ikke sant, verktøy og teknikker for å håndtere ting. For det er litt sånn dårlig gjort å stå her og ikke si noe om det. Men så må vi passe litt på at vi ikke hopper over dette første skrittet, som er litt sånn å faktisk ta en fot i bakken og sjekke litt inn med seg selv. Hva skjer nå? For vi kan nesten bli litt fristet til å hoppe over det, fordi en del av de reaksjonene vi har er litt ubehagelige. Ja... Yeah. Nei, altså dette var jo sånn. Så da begynner vi egentlig med tanker, altså bevisstgjøring av mentale prosesser. Og da har i hvert fall vi to tenkt at det er nyttig at dere vet litt om det vi kaller for kvernetanker. For noen er dette kanskje kjent stoff, og for andre er det ukjent, så vi tar det bare litt sånn inn i hva vi mener, og hvilke type prosesser som vi tenker at kan være litt sånn lurt å være bevisst på da. For kvernetanke, det er rett og slett en tankeprosess hvor tankene kommer igjen og igjen og blir liksom plagsomme for oss, drar oss ut av nåtiden og vi blir veldig sittende opp i hodet. Og så er det jo sånn ved sykdom, ikke sant, at det kan være gode grunner til at vi kommer inn i disse prosessene. Det er ganske mye å bekymre seg for, mange ting å ta stilling til. Men la oss nå ta to type kvernetanker som er litt sånn forskjellige, som vi tror det er lurt at dere er litt sånn obs på.
Det første det vi kaller bekymring. Altså det en sånn type tanke som handler om hva kan gå galt i fremtiden. Og vi mennesker, vi trenger jo hjernen vår, ikke sant? Vi trenger jo virkelig også å kunne forutse ting som kan gå galt. Hadde vi ikke kunnet det, så hadde vi sannsynligvis ikke sittet her, noen av oss i dag, for det mange farer som kan lure i denne verden. Så jeg vil si at det å på en måte kunne planlegge fremover og forutse fare en god ting, og så blir liksom problemet når det blir for mye av det gode. Og det skjer når vi går inn i en sånn type bekymringsspiral, så begynner vi å tenke, tenk om sykdommen utvikler seg, tenk om ditten og datten skjer i fremtiden. Fordi man da ser for seg noe som kan være farlig, så vil kroppen reagere med aktivering og frykt. Og frykt jo en slags type magnet for flere bekymringstanker, for da setter hjernen litt i gang og skal forutse. Og så blir vi da grepet inn i en spiral som blir både ganske slitsom for oss kroppslig, fordi vi blir mer og mer anspent og angstfulle. Og bekymringstankene, altså de leder jo ofte et litt sånn lite produktivt sted, ikke sant? For de leder i en tenkt katastrofe. Så det skal være lurt med sånne bekymringstanker. Vi har dem alle sammen, og vi må på en måte også, det kommer du litt tilbake til, Linn, vi må akseptere at de kommer, men det å få liksom litt sånn sortering på hva kan jeg gjøre noe med og ikke. Hvis jeg tenker sånn, tenk om jeg kommer for sent til dette foredraget, så kan jeg ta et tog tidligere. Da har jeg et handlingsalternativ, og da pleier hjernen å roe seg med det. Så hvis man tenker sånn, tenk om sykdommen min utvikler seg, så det kanskje ikke noe du kan gjøre noe med akkurat i dag. Og da kan det være lurt å være litt sånn klar over hva man driver med. Grubling, det jeg vet ikke om jeg sier det motsatte, men det en prosess, så i stedet for å gå inn i fremtiden, så går du bakover. Og det har vært veldig viktig for oss mennesker for å lære av feil, ikke sant? Hvis vi har gjort et eller annet, dummet oss ut eller gjort noe som ikke har vært bra, så det fint at vi kan gå tilbake og analysere situasjonen, lære av den og kanskje endre adferden vår i en tilsvarende situasjon neste gang. Men her kan det også bli for mye av det gode da. Altså, grubling jo litt sånn at man setter seg ned veldig ofte, for man blir ganske passiv av det, og tenker over hva som har gått galt og hvorfor. Og det litt sånn typiske grublespørsmål, sånn, hvorfor ble jeg syk, hvorfor skjedde dette meg? Som fort kan være litt sånn spørsmål man egentlig ikke helt får noe svar på. Og så vet vi at det hvor bekymring, ikke sant, øker aktivering og gir frykt som en følelse, så nok grubling litt mer sånn at man blir sittende, og mange blir ganske sånn selvklandrende. At vi går inn og selv tenker hva vi har gjort galt, at det kan gi en ganske sånn, et ganske sånt depressivt humør da. Så det nok nødvendigvis ikke en sånn god prosess å bli værende i alt for lenge, fordi vi blir ganske sånn handlingslammet, og så det noe som skjer med tankestrømmen. Når vi på en måte kjører tankene våre lenge nok på repeat, så mister de på en måte klarheten sin og dybden sin, så blir det litt sånn at vi synker ned i en slags sånn myr, hvor vi ikke får til god refleksjon og god problemløsning. Så det sikkert mange av dere, hvis dere blir gående for lenge i deres eget hode, merker hvor befriende kan være å snakke med noen andre, og få sagt de tankene høyt, og få noen innspill. Det en ganske sånn fin måte å bryte en sånn type sirkel på. Ja da. Der. Skal du få ta over litt, Linn, og si hva vi eventuelt kan gjøre? Det virker som det noen i salen her, i hvert fall, som kjenner seg litt igjen i dette. Hva kan vi gjøre? Altså, og det jo som Gro sier, at hvis dere nå sitter og hører på og tenker at ja, jeg tenker jo litt på før jeg skal inn til kontroll, og tenker jo litt på sykdom, men det ikke noe som tar overhånd, kommer greit ut av det på egen hånd, så tenker ikke vi at man trenger å jobbe aktivt med det. Ikke sant? Det en del av det å være menneske. Det sånn hjernen designet til å fungere. Den en kjempegod problemløser, og den liker å løse reelle problemer, og også tenkte problemer, altså problemer som ikke har skjedd enda. Så det jeg skal snakke om nå hvis man opplever at det blir
litt sånn uhåndterbart, at det flyter ut, det blir for mye av det, og det gjør at man, og det påvirker livskvaliteten og energien. Da kan det være fint å jobbe med å sette litt sånn grenser, sette litt rammer for bekymring og eller grubling. Det er gjerne litt av begge deler. For sånn som Gro var inne på, så er det sånn at bekymring og grubling, det avler på en måte bare mer bekymring og grubling. Og når man skal jobbe, det finnes masse mentale teknikker man kan jobbe med. Det er ikke nevnt her, men jeg vil også si at, hvis det er noen av dere som kjenner til litt mer sånn mindfulness-øvelser, meditasjon, det er også måter å jobbe med oppmerksomhet, og også blir en form for sånn hjernetrening, hjernetrim. Men vil bare si noe først, før jeg snakker om teknikker, og det er det at det kan være veldig nyttig når man skal begynne å jobbe med bekymring og grubling, at man har med seg en sånn grunnholdning som handler om det som er i fet skrift her, et sånn type slagord eller et sånn mantra da, til seg selv, aksept innover og fokus utover. For det er litt fort gjort å hoppe over den første biten, aksept innover, fordi nå, når Gro har snakket, så er det jo lett å tenke liksom, det her må jeg slutte med, eller jeg vil ikke ha så mye bekymring og grubling, det er ikke bra for meg. Og så blir det fort til at man bare instruerer hjernen sin i at ikke tenk på det. Å nei, nå kommer det tanker om sykdom, ikke tenk på det. Men hjernen har en tendens til å liksom henge seg opp i det som kommer etter ikke. Du tenker ikke tenk på kreftsykdommen, så er det liksom kreftsykdommen som hjernen blir opptatt av og driver og begynner å følge med på. Så det virker rett og slett mot sitt hensikt, det der ikke-ordet. Så det er det aksept innover handler om. Først, aksept for at man går og bekymrer seg mye. Jeg grubler en del på det her. Det er veldig forståelig, det er greit. Og så fokus utover at treningen ligger i å styre oppmerksomheten sin. Hvor skal man ha fokus? Og det er ingen enkel sak, men det er jo på en måte, mental trening er så fysisk trening da. Det krever systematisk trening over tid, og så må man vedlikeholde det. Akkurat det samme som å bygge muskler i kroppen, så krever det systematisk trening å bygge mentale muskler, men det går an. Så når jeg snakker nå, så tenker jeg på dette med at man skal trene på å styre oppmerksomhet, oppmerksomhetstrening, og det er der også meditasjon og mindfulness kan komme inn som gode verktøy da. Men man må liksom finne sin greie. Her skal vi snakke litt om noen sånne konkrete mentale teknikker. Unngå tankeundertrykking, det var det jeg mente med ikke tenke på det, det er tankeundertrykking. Så prøve å ikke bruke ikke, men bruke mer sånn, det kan vente, jeg lar det ligge, skyve på det. Det er ord som hjernen spiller litt mer på lag med da. Ok, så det handler om å trene på å styre oppmerksomhet for å skape faste rammer, grenser. Og da er det veldig vanlig, Gro og jeg bruker det mye når vi i samtale, enten å bruke noe som heter bekymringsfrie zoner eller bekymringstid, altså faste tider. Jeg vil bare si at når dere hører på meg nå, så blir det jo en litt sånn rask gjennomkjøring av det her, men vi har på siste slide så kommer det informasjon om hvor dere kan lese mer om dette, hvis dere blir nysgjerrige da. Og det kan også være noe av dette at dere har prøvd dette allerede, men i hvert fall hvis jeg skal ta faste tider først, så handler dette om å sette av litt tid til bekymring og grubling hver dag, typ kanskje et kvarter i en fast tid, og resten av dagen så skal man øve på å skyve på, utsette bekymrings- og grubletankene. Og det med det kvarteret er ikke fordi at det er sånn veldig anbefalt å bekymre seg eller gruble et kvarter hver dag, på ingen måte. Men det er rett og slett et kompromiss med hjernen. Hjernen har fryktelig lyst til å tenke på disse tingene, fordi det er jo potensielle problemer, og hjernen vet ikke om så veldig mye annet enn å tenke på ting. Så det er litt sånn, ja, jeg skal tenke på det, men ikke akkurat nå. Så jeg jobber med at jeg skal bestemme litt, jeg skal ta styring på når jeg vier dette oppmerksomhet og ikke. Og når jeg jobber med pasienter med dette, så er det jo veldig ofte at de sier jeg glemte å ha bekymringstid når jeg først kom til klokka 5. Og det gjør jo ingenting. Og det sier jo noe om at hvis man klarer å komme seg over den første impulsen til å hoppe videre på bekymringen, så roer det seg som regel, fordi at det kan ofte være knyttet til liksom, noen følelser som er aktivert, og så glir det litt videre da.
Og når jeg sier skyve på det, så tenker jeg ikke på at man skal prøve å hindre at den første bekymringstanken dukker opp. Der kommer aksepten inn, det får vi ikke styrt. Kan ikke ta kontroll på tankene, men det er det der å ta litt kontroll på om man skal videre oppmerksomhet. Dere har sikkert opplevd at dere kan, i hvert fall en del av dere, da, det gjør jeg ofte i hvert fall, går i dialog på en måte med bekymringen, at det kommer en bekymringstanke, og så blir det litt sånn, ja, ikke sant, og da kan jo det skje, men hva gjør jeg da? Ja, men da kan jeg gjøre sånn, nei, men det går jo ikke, ok, men kanskje det skjer. Da er man på en måte i en sånn dialog med bekymringen, og det er den dialogen man jobber med å prøve å la ligge da, frem til bekymringstiden. Og så skal det også sies at noen synes det er veldig sånn ubehagelig og slitsomt og krevende å sette seg ned og liksom bekymre seg aktivt, eller grubble i et kvarter. Det er ikke så hyggelig. Men da går det også an å bruke det litt sånn konstruktivt, at man bruker det kvarteret til å, ok, hva er det jeg går og tenker på? Sorterer. Skrive ned. Veldig, veldig sterk anbefaling fra meg om å skrive ned, hvis det kjennes ok. Fordi det er det også mye forskning som viser, at det å skrive ned, få det på papir, da får man litt automatisk avstand til det, og det er lettere å på en måte behandle tankene da. Men at man kan jobbe litt mer sånn konstruktivt, at man ikke bare liksom fritt spiller om til bekymringene i det kvarteret, men at man jobber med å skape seg oversikt. Hva er det man går og tenker på? Hva kan man gjøre noe med? Hva får man ikke gjort noe med? Mange bruker sånne skuffer. Dette kan jeg gjøre noe med, da legger jeg det i den skuffen. Dette kan jeg ikke gjøre noe med, da legger jeg det i akseptskuffen, og så videre. Der finnes det mange muligheter, og dette er beskrevet veldig godt på noen av de sidene vi skal vise til etterpå. Systematisk trening. Det nevnte jeg noe om, men jeg vil bare si at hvis dette er noe dere blir nysgjerrige på og har lyst til å prøve, så vil jeg bare si at ikke liksom gi opp etter første eller andre dag hvis dere kjenner at det ikke går eller ikke funker, for det er noe man må gi litt tid da. Men det funker på sikt. Og så er det ikke alltid det funker, og det er liksom fint å ha med seg litt sånn raushet og aksept for seg for det også. Altså, vi kjenner til veldig mange teknikker, og vi bekymrer oss litt, Gro. Hvertfall jeg. Sånn at det er ikke alltid det funker. Men ikke sant? Jobber man aktivt med det her, så er man bevisst. Man forstår hva er det som driver og river i meg. Og det er helt sikkert at man får litt mindre bekymring og grubling. Ja, det er en metafor for å, dette blir jo veldig sånn abstrakt, tanker og ikke sant, skyve på det, og det er litt sånn uforståelige greier, men noen liker å jobbe med metaforer, noen ikke, men jeg har den med hvis man liker, det skal liksom forklare litt det jeg mener med aksept innover og fokus utover. Og da, det er mange metaforer man kan bruke, men nå velger jeg å ta bekymringstoget, som det er mange som liker, og det handler om at man ser for seg at man står på en togstasjon, man står på perrongen, og det kommer tog jevnlig. Og noen av disse togene, det er bekymringstog. Hvis man tenker at man jobber med litt sånn bekymringstid, at man har en fast tid, så kan man se for seg at når man har bekymringstid, så kan man hoppe på dette toget. Men så må man passe på å hoppe da etter et kvarter. Kan være lurt å legge en sånn aktivitet, rett og slett, for å komme litt ut av det. Ikke legge det rett før soving, det er ikke så god idé. Men resten av tiden da, så er det den treningen å øve på å se at togene kommer, og så la de passere uten å hoppe på toget. Og det er litt den der at vi får på en måte ikke fjerne togene, og det er ikke sånn at man kan ta på liksom bind for øynene og slippe å se togene. Man må liksom forholde seg litt til at togene kommer, men det er den treningen når man styrer oppmerksomhet med å la de togene gå, la de passere uten å engasjere seg videre i det, altså uten å hoppe på toget. For det er ikke så gode steder de togene tar enda. Ja. Jeg kom på en ting jeg glemte å si, Erlin, som dere sikkert kjenner til, men det er jo litt sånn, ikke sant, det er ikke helt tilfeldig når disse bekymringstogene kommer, eller når vi blir på en måte utsatt for kvernetanker da. De trives veldig godt om kvelden, om natta, når vi ikke får sove, trives, i hvert fall blant mine pasienter, dårligere ute i frisk luft. Så det er også litt sånn viktig del av
bevisstgjøringsprosessen, vil jeg si. Ikke sant? Bare vær litt sånn klar over, oi, nå er det dette jeg holder på med. Og på enkelte tidspunkt så er jeg litt mer utsatt. Det er synd at det er sånn. Men i hvert fall for de aller fleste av oss så er det det. Ikke sant? Når vi er på en måte, holdt på å si litt sånn på vårt svakeste, så er det den type tankevirksomhet som ofte skjer da. Vi må jo si noen følelser, vi kan ikke unngå det, og det er kanskje ikke sånn overraskelse at vi som psykologer mener at det også er viktig å være bevisst på følelser. Nå har vi snakket en del om mentale prosesser, altså tankeprosesser, og være bevisst på det. Og på lik linje så tenker vi at det er nyttig da, å være klar over og bevisst på følelsene våre, og dette henger sammen. Følelser og tanker, der er det sånn gjensidig påvirkningskraft. Kort og generelt om følelser, så vil jeg si at følelser, det er viktige informasjonskilder. De informerer oss om hva vi trenger, hva vi har behov for. Så for eksempel, hvis vi er triste, så trenger vi ofte, i likhet med barn når de er lei seg, så trenger vi voksne også ofte trøst og omsorg i en eller annen variant. Så da signaliserer liksom tristhet det til oss, at nå trenger vi omsorg eller trøst. Hvis vi er sinte, så kan det signalisere at kanskje man trenger å hevde seg selv, sette noen grenser, for eksempel at nå er ens grenser blitt tråkket over, det kan sinne ofte handle om. Og at man da trenger å gjøre et eller annet. Og hvis man da ikke er klar over eller forstår hva man føler eller ikke er bevisst på det, så kan det være en risiko for at man ikke får dekket behovet man har da. Og i likhet med tanker så foreslår vi en sånn aksepterende holdning til følelsene også da. Følelser har en tendens til å leve litt sitt eget liv, og det er ikke så lett å liksom ha kontroll på følelser. Så det å akseptere at ok, nå er det det jeg føler, men først og fremst klarer kanskje å identifisere det. Det kan ligge en jobb der også. Fordi hvis man ikke, det der med tankeundertrykking, det blir litt det samme som med følelsesundertrykking. Det ble litt nevnt i forrige innlegg her også, litt sånn der benekting eller undertrykking. At da, det kan fort resultere i at det dukker opp andre følelser i stedet. At for eksempel at man er veldig redd, og så viser man egentlig, så er det sinne som kommer til uttrykk. Det er jo litt, sikkert veldig sånn klassisk eksempel, det der med liksom barnet løper ut i veien, og så blir man kjempesint på barnet, men man er egentlig redd. Men kanskje enda mer sånn relevant i denne sammenheng er jo kanskje det at man går rundt og er mye redd. Men av ulike grunner så er det da kanskje mer sånn sinne, kort lunte, irritasjon som kommer til uttrykk. Og ofte så har jo det resultatet at andre kanskje trekker seg unna, eller blir sinte tilbake. Og hvis man da egentlig er redd, så går man liksom glipp av omsorg. Man trenger trøst og omsorg, beroligelse, trygghet. Og så får man ikke det da. Da får man egentlig det stikk motsatte. Bekymring og grubling, som vi har vært inne på, det er også noe som man kan begynne å holde på med litt hvis man ikke vil eller er klar over følelsen eller ikke vil forholde seg til den, og da begynner å liksom prøve å tenke seg ut av det. Da oppnår man heller ikke det man egentlig kanskje trenger, som jo ofte da er støtte og beroligelse og så videre. Ja, yes. Nå er det 5 minutter ja. Til deg. 5 minutter til meg. Hva? Fire, ja, ok. Fire. Ja. Nei, men vi nærmer oss avslutning. Men jeg håper dere er med, for det vi skal si nå er veldig, veldig viktig. Vilde var også inne på det, ikke sant? Dette her med det eksistensielle. Og i hvert fall er vår erfaring da, fra klinikken, at pasienter som vi snakker med, og pårørende som vi snakker med, er ganske opptatt av de eksistensielle spørsmålene. Og noen frykter de eksistensielle spørsmålene. Og hva legger jeg i dette med eksistensielle spørsmål? Det handler jo om det med redsel for å dø. Handler om hva er meningen med livet. Handler om ensomhetsfølelse.
Og det er litt sånne spørsmål som er litt sånn, hva skal jeg si, det kan være litt sånn vanskelig for en problemløsende hjerne å ta fatt i. Fordi det er spørsmål som ikke har nødvendigvis noe helt tydelige svar. Og likevel da, så har vi veldig sånn god erfaring om faktisk allikevel snakke om det, ikke sant? Vi spør pasientene våre, hva er du mest redd for? Kan vi bruke litt tid på det? Og vi vil også egentlig oppfordre dere til å gjøre noe av det samme, men at det da er liksom viktig å ha gode rom, altså trygge rom, ha tid og ha noen du stoler på, som du kan snakke med dette om. Og det må ikke være partneren din, altså mange vi kjenner synes det kan være litt sånn godt å snakke med noen som er litt sånn profesjonelle eller ikke så involvert da. Kan være sånn som oss, kan også være en likeperson eller en annen. Så det å liksom, altså når ting er usikker, for usikkerhet er utrolig vanskelig for oss mennesker, så er det noe med det å likevel få sortert, få en slags oversikt, at det kan gi en følelse av kontroll og kan, hva skal jeg si, lindre et litt sånn ganske stort eksistensielt ubehag som i hvert fall mange vi snakker med kjenner på. Jeg vil jo også si, ikke sant, kanskje, for vi snakker jo veldig mange om dødsangst, Linn, at det er jo ikke et sånt tema man kan bli, hva skal jeg si, som man kan holde på med for veldig, veldig lang tid av gangen. Så vi er vel også litt sånn opptatt av, ikke sant, hva skal være veien ut? Og for å gi dere et slags forslag på det, da, så synes vi jo det å jobbe med verdier er veldig meningsfullt. Verdier er noe annet enn mål. Altså, verdier er litt sånn svar på egentlig også ganske store spørsmål. Altså, hvem er viktigst for deg når du virkelig kjenner etter? Hva ønsker du å stå for i livet ditt? Hvilke egenskaper ved deg selv er du mest stolt av? Hvilke egenskaper vil du utvikle? Så jeg har en jeg har noen eksempler her. Dette vil jo se veldig sånn ulikt ut for hver og en av dere, og noen ganger i hvert fall opplever jeg med pasienter at man må jobbe litt, for her må det også gjøres en prioritering. Man må kjenne etter, hva er virkelig aller viktigst for meg? Men verdier blir jo ofte noe litt annet enn mål, ikke sant? Mål er jo noe vi kan på en måte huka på en liste som vi får gjort. Og i hvert fall i dagens samfunn så er det ganske sånn vanlig å leve liksom prestasjonsbaserte liv, hvor vi skal gjøre det ene målet, og det andre og det tredje, at vi blir liksom drevet litt sånn fra skanse til skanse. Mens dette her gir en litt sånn annen retning da, det å leve etter det som er viktig, gir mer, det er ikke noe du skal oppnå, men det gir deg en slags sånn retning i livet. Og ja, hvis jeg skal prøve å summere opp noe av det vi prøver å si i dette forelaget din, så er det vel det at det å få til meningsfulle hverdager, det tror vi, altså god psykisk helse koker vel egentlig ned til det. Og det er jeg sikker på at dere visste fra før. Men jeg lurer på om vi skal takke for oss med det. Vi har to nettsider for de som er liksom interessert i å gå inn og se litt mer på mental trening. Så er det to, ikke spesifikt kreftrelaterte, men to gode nettsider som vi kan anbefale. Tusen takk skal dere ha, og som dere sier så kommer dere til å være med oss i lunsjen og er her ute i pausen også. Ja. Vi skal få en liten pause, så vi har fått oss en ny nett. Tusen takk. Putte litt sånn godsaker oppi der. Takk. Hjertelig. Ja. Takk skal dere ha. Takk for oss.